Det er ingen tilfeldighet at dette også kommer tydelig til uttrykk i vårt motto for Bijubileet, som er stort hjerte og stort mangfold. Denne konferansen er ytterligere med på å understreke en sentral dimensjon, derfor for Bijubileet. Det flerreligiøse, flerkulturelle samfunnet vi alle skal leve i alle år heretter, så lenge det er mennesker i Norge. Og jeg tror at det arbeidet som gjøres i alle de ulike små og store grupperne som møtes på samfunnshus, i lokaler, hjemme hos hverandre, og samtaler på tvers av skillelinjene, dette er med på å bygge det jordsmonn, og bygge den grunnvollen som dette samfunnet skal tuftes på. Mye, det er mange ting vi kan lære av hverandre. Det er mange ideer som vi kan få om aktiviteter vi kan ha. Og vi har snakket litt om også STL og bruke nettet i den forbindelse. Så når vi ser hvordan internett brukes i dag, så synes jeg vi må også som organisasjon ta det fulle potensialet i bruk. Jenter går inn.